Vår nye peis Davos Stone er mye enklere og raskere å montere enn tradisjonelle steinsatte peiser. Verktøyene du trenger er tannsparkel, sparkel og svamp. Også trenger du gummiklubbe og vater. Steinene kommer ferdig pakket på pall, og vi har gjort det enkelt for deg ved at steinene er pakket i den rekkefølgen de skal monteres. Etter ferdig montert omramming er peisen klar for steinsetting. Det vil ikke være behov for sparkling av skjøter. Før vi begynner å montere stenene er følgende punkter viktig. Legg medfølgende trelist på gulvet som base før første skift. Peisen må primes med vann før påføring av lim. Limet påføres betongen med 10 mm tannsparkel. Ekstra lim må påføres på steinpanelene for å fylle eventuelle ujevnheter. Når vi avslutter steinleggingen opp mot innsatsen, er det viktig at stenen ikke stikker over kanten, heller noen millimeter under. Ved steinlegging rundt ventilåpningen er det viktig å påse at ventilristen enkelt kan monteres på eller tas av. Om nødvendig kan man slipe litt på steinen rundt. Da var peisen ferdig, og vi anslår da tørketiden til ca. 1 døgn i normal romtemperatur. Lykke til!